Har dere vært på Rødberg før? Ja, det er her man stopper og fyller bensin når man skal... Hvis man skal komme seg over fjellet. Ja, til Gjerdå eller hjem til Oslo. Så jeg har jo stoppet, vært og handlet et eller annet på bensinstasjonen der. Og jeg kjørte gjennom noen ganger. Ja, jeg har kjørt forbi mange ganger. Jeg jo fra Gjerdå opprinnelig. Så jeg har jo vært her mye. Jeg har nesten kjørt bil her en gang. Men jeg gjorde det ikke. Hva synes du om Risan og folka som har vært her i dag? Risan? Her, dere er nå. Det er Risan, dere er på Risan. Åja, det heter stedet Risan? Ja. Hva er det for noe? Ikke Risan, det er Risan. Slutt, Risan! Askepott! Du vet, det veldig fint. Altså, det jo et eller annet med at man, det jo dette som folket. Oslo og Bergen og sånn veldig hyggelig det også, men her det liksom, liksom folkelig og... Jeg liker litt, jeg. Graserot og stand-up. Gøy for bygda. Ja, også både liksom 20-åringer og 50-åringer i harmoni sammen. Det både bra og dårlig siden, vet jeg. Men vi opplever det bra at vi ferdige nå. Senere så sikkert. Hvordan synes dere det var å gjøre stand-up her? Det var supergøy stand-up. Folk var... Var fullt? Var fullt telt, og folk oppførte seg fortsatt bra og lo der de skulle, så jeg synes det var gøy. Hva slags vitser var det du synes slo han best? Alt som er personlig, alt som er egenopplevd, så slo alt det veldig an. Det følte vi var... Ja. Hvordan synes dere responsen var? Veldig bra. Bra respons. Veldig bra. Det var veldig hyggelig å få lov til å komme, og så kjørte vi jo veldig fort fra Oslo da vi fant ut at det skulle være taco-buffet. Ja, og der fikk vi kunne bare forsyne oss så mye vi ville. Det var kronen på verket i dag, altså taco-buffet. Ja, veldig gøy også med Jonna, for Jonna trodde at dette het Nore- og Ulvedal kommune. Så sa jeg at det het Uvdal, og det var helt feil, for vi hadde ulv her oppe, så det måtte være Ulvedal, altså. Så det har Det er jo helt... Hva er en uv da? Det er ulv. Superdal. Det er gjerne om. Det er... Ja. Kommer den tilbake igjen til Rødberg noen gang? Eller Numedal generelt? Hvis vi får muligheten å komme tilbake, så gjør vi selvfølgelig det. Det er jo helt fantastisk å være her. Ja, hvis jeg skryter til andre kollegaer... Så... Mitt favorittsted i Norge, det er her. Rødberg er best av alle steder i hele Norge. Ja, jeg elsker det. Ja.